Som jeg sa I sted, så dette en stor dag for veldig mange. Snakket om familie, snakket om institusjonen her, forskningsmiljøet I det store hele. Men det selvsagt også en stor dag for de mosaiske trossamfunnene, både I Trondheim og Oslo. Og I den forbindelse så vil Ervin gjerne si noen ord. Vær så god, Ervin. Gratulerer. Og tusen takk, det det jeg skal si på vegne av DMT. Jeg utskremt medarbeider fra Rolf Golombek, som da leder I DMT. Jeg skal hilse, han dessverre på reise. Og jeg glad for denne anledningen til å gratulere og takke. Gratulerer til Anita, til erfarne. Og hele familien til forlaget. Og til oss alle sammen. Jeg har jobbet en del med designere, og det som en ambisjon for designere, det å designe en klassiker. Det ikke alle forunt å gjøre det. Oscar klarte det. Så når man nå snakker om Mendelssohn, så tenker man ikke først og fremst på fabrikken I Trondheim, eller fabrikken ned I Trondheim. Man tenker på dette monumentale verket. Og det verket kritisk, har vært kritisk så langt, og det kritisk videre. Hvorfor det? Jo, fordi at... Historien ikke ferdigskrevet. Noen har snakket om hvordan historien har utviklet seg, eller forståelsen av historien har utviklet seg, og ingen har merket det bedre enn oss fra den jødiske minoriteten. Fra å ikke være inkludert I den norske krigshistorien, så vi på en måte blitt en integrert del. Fra at man ikke har snakket om den norske holocaust, men noe som skjedde et annet sted, noe som skjedde med noen andre, og det var noen andre som gjorde det, så den norske holocaust blitt en integrert del av norsk krigshistorie og norsk daglig diskurs. Og den historien ikke ferdigskrevet. Og for å kunne skrive den videre, så blir dette verket helt uunnværlig. Jeg skal ikke snakke så mye om det, jeg skal bare si litt om min historie med Oscar, den ikke veldig svær, men det som viktig å si om Oscar at jeg har hørt det selv også. Han var allerede som ung en gammel mann. Altså, Oscar var 30 år da han flyktet til Sverige, så han var en voksen mann da han flyktet I 42. Og han var da en voksen og etter hvert gammel mann da jeg var en ung voksen mann. Og jeg husker ham veldig godt fra synagogen. Han satt også på samme rad som meg, bare på den andre siden av midtgangen. Og det ingen tvil om at han har skrevet dette verket med innestemme. Jeg har selv bladd og brukt deler av verket fra tid til annen. Jeg har holdt taler og skrevet mine artikler. Senest nå da, så kommer det en artikkel på lørdag, fordi at vi nå nærmer oss markeringen av novemberpogrommene. Og da benytter jeg anledningen til å si det, at for første gang så lager vi seminaret I synagogen. Klokka 2 på søndag så det seminar I 2 timer. Og det et veldig spennende seminar, for det har altså tema pluralisme, og pluralisme altså litt mer utfordrende enn det å være tolerant. Fordi at pluralismen krever at du ser det positive, ser verdien I den andres verdisystem, I den andres livssyn. Så da vi invitert religiøse ledere som skal da si noe positivt om den andres livssyn. Så det blir et spennende seminar, og det åpent, så alle hjertelig velkommen. Søndag I synagogen klokka 2. Hva skal jeg si om synagogen? Jo, det jeg skulle si var at det blir påpekt at han har skrevet med innestemme. Det det veldig liten tvil om. Og han har vært veldig forsiktig, Oscar, da han skrev. Men han var jo ikke en mann som var utydelig, selv om han snakket med innestemme. Tvertom, han var veldig tydelig. Og noe av det han var tydelig på I synagogen, det var altså bråkete unger. Det var han ikke noe særlig glad I. Og derfor var jeg også veldig fornøyd. Jeg fikk ganske mye ros av Oscar, og rosen fra Oscar, det var jo ikke mer enn et sånn anerkjennende nikk og et veldig lite smil. Og det var veldig nok det, altså. Fordi at mine 2 guttunger var veloppdragende, og det satte han stor pris på. Som veldig ung mann så satt jeg også I styret sammen med Oscar, og det var en stor glede. Han var langt ifra utydelig I styremøtene heller, selv om han ikke var den som bråkte og snakket med svære ord. Så var han veldig, veldig tilstedeværende, og han skrev også, som Leif Arne fortalte, han skrev sine artikler til da Hatikva, eller jødisk, hva heter det? Jødisk menighetsblad. Han skrev og skrev, og var absolutt deltagende, og et korrektiv til alle andre.
Til en artikkel jeg skrev til helgen, så har jeg også da sakset noe fra Mendelssohn, som da da betegnelsen på jødens historie i Norge gjennom 300 år. Og det noe som da Bjørn Vestli med sin ferskeste bok ikke har fått med seg, og det altså en lederartikkel fra Aftenposten 4.4.1933. Den i Oscar Mendelssohns bok omtalt, og den sier noe om at antisemitismen i Norge var ikke noe som kom med nazistene langt ifra. Da skal jeg ikke si mer enn det, enn å takke på vegne av DMT. DMT veldig glad for å ha støttet Oscar da han startet i 1949, så det ganske, ganske spektakulært at beslutningen om å be Oscar å gjøre dette arbeidet startet i 1949. Og vi glad at vi lot oss overtale av Anita, og spesielt Leif Arne, som maste i lang tid med at vi skulle gjøre dette arbeidet. Det daterer seg tilbake til 2014. Vi fikk styret med oss på det, og vi veldig fornøyd med den beslutningen i dag. Vi kunne skrape sammen litt av de små midlene vi hadde den gangen, og sånn sett så vi veldig glad, ikke minst til Håkon Harke, som tok på seg ansvaret. Han har gjort det tidligere, og gitt mange store bidrag til vår lille forsamling. Jeg vil ikke nevne bare det monumentale verket Jødehat. Den på 760 sider? Den svær altså. Så det gode med monumentale verk, men alle monumentale verk altså ikke nødvendigvis på så mange sider. Altså den jødiske kokeboken, Jødisk mat og norske fat, har også vært viktig. Ikke så mye for oss kanskje, som for vår mulighet til å åpne oss og ikke la det henge over oss at vi ønsker å være spesielle og ikke åpne, for å si det sånn. Så vi har en liten blomsterhilsen fra menigheten til Håkon for at du gjorde jobben, og du gjør jobbene du gjør skikkelig, så tusen takk. Ja, det en ros jeg kan virkelig skrive under på, som Ervin kommer der til Håkon. Fantastisk innsats gjennom mange år.